Den bestemte og den ubestemte artikkel. For å si om et ord har bestemt form eller ubestemt form, for eksempel ordet mann, så legger vi til en, endelsen på norsk. Mannen gjør at ordet har bestemt form. Vi snakker om en vi kan peke på, den mannen. Når det er ubestemt form, en eller annen mann, så legger vi til artikkelen en foran. En mann. På tysk så har vi en artikkel også når det er bestemt form. Når det er mann, så sier man der mann. Det betyr altså mannen. Når det er ubestemt form, så har vi artikkelen ein. Ein mann er lik en mann. Så på tysk har vi en artikkel både når det er bestemt og når det er ubestemt. Når det er hunnkjønnsord, så har vi artikkelen de. De Frau, det er det samme som dama. Eller damen, om du vil. Eine Frau, det er det samme som ei dame. Eller en dame, om du vil. Når det gjelder intetkjønn, for eksempel ordet barn, et barn, ved bestemt form så sier vi da barnet. På tysk blir det das Kind. I ubestemt så har vi ein Kind. Altså et barn. Vi bruker altså artiklene der, de og das i bestemt form, og ein, eine og ein i ubestemt form. Når det gjelder flertall, for eksempel foreldre, som heter Eltern, så har vi artiklen de når det er bestemt form. Foreldrene. Når det er ubestemt, så kan vi jo ikke si én foreldrene eller én foreldre. Da er det én forelder hvis det er én, men når det er flertall, så kan vi ikke si én foran. Så da er det rett og slett bare foreldre. Og på tysk Eltern. Da har vi altså artikkelen de i flertall og bestemt form, og ingen artikkel når det er ubestemt form. Vi kan lage en liten oversikt. Drar jeg med denne her opp. Bestemt artikkel i hankjønn er det. I hunnkjønn de, ved intetkjønn das, og i flertall de. Når det er ubestemt, så har vi artikkelen ein ved hankjønnsord, eine ved hunnkjønnsord, ein ved intetkjønn, og ingen artikkel når det er flertall. Vi skriver altså M når det er hankjønn for maskulin, F når det er hunnkjønn for feminin, og N for nøytrum, som er intetkjønn. Plural, det er flertall. Jeg skal flytte dette litt grann.
Og så hadde jeg glemt her å skrive at LTA-en var jo ubestemt og heter foreldre. Eksempler på dette er mannen er stor. Mannen er bestemt form. Og vi sier da der mann ist groß. Nå hadde jeg ikke den skarpe S eller dobbel S-en tilgjengelig, så nå skrev jeg bare to S-er. Videre er det hvis det er ubestemt. En mann er stor. Ein mann ist groß. En dame går, eller først bestemt form kanskje, dama går. Die Frau geht. Eller ubestemt, eine Frau geht. Et intetkjønnsord som kind, da. Barnet gråter. Das Kind weint. Eller ett barn gråter. Ein Kind weint. Foreldrene kommer. Her er et eksempel. De Eltern kommen. Eller foreldre kommer. Eltern kommen. Her er altså da eksempler på setninger der man har bestemt form. Mannen er stor. Dama går, barnet gråter, foreldrene kommer. Eller vi har ubestemt form. En mann er stor, ei dame går, et barn gråter, foreldre kommer. De bestemte og ubestemte artiklene har vi også i to kasus. Egentlig flere kasus, men vi lærer nominativ og akkusativ. Men vi har også akkusativ. I akkusativ så heter den bestemte artikkelen for hanskjønnsord heter den. Og det skal man legge merke til, at fordi det er bare hanskjønn som forandrer seg i akkusativ. Hunnkjønn er fortsatt de, intetkjønn er fortsatt das, og flertall er fortsatt de. Så den forandrer seg altså. Tilsvarende har vi når det gjelder den ubestemte artikkelen. Der har vi også, dette første er nominativ. Men vi har også akkusativ. I den ubestemte artikkelen, i nominativ var ubestemt artikkel for hanskjønn ein. I akkusativ er det einen. Den skal vi også legge merke til, for den også skiller seg ut. I hunnkjønn blir det det samme. I akkusativ, eine. Intetkjønn er fortsatt ein. Og flertall har jo ingen. I akkusativ er det også bare hanskjønnsformen som forandrer seg.
Vi kan gi noen eksempler. Da flytter jeg den opp her. Eksempler kan være jeg ser mannen. Ich sehe. Og siden mannen er direkte objekt, så står den i akkusativ. Og da kan jeg ikke skrive der mann, for det er nominativ. Jeg må skrive den mann, fordi direkte objekt står i akkusativ. Ich sehe den mann. Men hadde det vært et hunnkjønnsord, så hadde vi ikke sett forskjell. Ich sehe eine Frau, for eksempel. Det er ikke tydelig her om dette er nominativ eller akkusativ. Det er akkusativ, men nominativ og akkusativ er jo like i hunnkjønn.